kommet inn i en ny video. Og beklager, altså håret mitt, som dere kanskje ser, så er det litt grann katastrofe. Vi bleika eller stripa mørke deler av håret mitt, og da blir det oransje. Så jeg må tilbake og gjøre det. Eller det er ikke, det er oransje, men det er blont da, heldigvis. Så da så skal jeg ha en liten omtale om Pro Whitening sin tannblekning. Fordi som mange av dere vet, så har jeg lagt ut bilder på Instagram og på YouTube og flere, eller to videoer på YouTube faktisk, om det her. Så jeg har brukt det her nå i en måned. Jeg har fortsatt mange igjen, fordi jeg har ikke hatt muligheten til å bruke det hver dag. Men ja, jeg har et par igjen da, som jeg kan spare til senere, liksom. Så jeg skal fortelle litt negative og litt mye positivt og noen konservative tilbakemeldinger om den her og hva jeg syns. Så vi kan bare starte. For det første så er pakningen supersøt, kjempefin og ja. Den er rekodoksiv, vent da, peroksidfri. Og den er trygg mot emaljen, og den er lett å bruke, og raskt resultat. Og så står bruksanvisningen bak her, og ingredienser og alt sånt der. Så du kan se på den her da. En pakke ser sånn her ut, og så inneholder den inneholder en sånn her, og det er til nedre og øvre tenner, som man skal legge sånn. Så det er strips med sånn gel på, som liksom bleiker tennene. Den her skal sitte på i 30 minutter, og det som jeg synes er veldig bra med denne tannblekningen, er at man får veldig kjapt resultat. Man ser liksom veldig fort forskjell med en gang, og det er liksom etter en bruk. Men det som er litt negativt, så er at du liksom må ta det hver dag for at den skal holde seg hvit. Fordi når du spiser, og når du har pusset tennene og litt sånn der, så går hvitfargen bort. Altså den nye hvitfargen. Så du må opprettholde hver eneste dag for at det skal faktisk være hvitt hele tiden. Det er litt kjipt, fordi jeg har altså, sånn tannlegebleikninger og litt sånn som funker litt dypere da. Pleier å vare mye lenger. Men det her er liksom, hvis du har 30 minutter til overs da, så er det lurt å ta på sånn her da, hvis du har lyst selvfølgelig. Den er veldig grei å bruke, det er litt tuklete med å ta det på tennene, for å være ærlig. Men alt i alt så er jeg kjempefornøyd, og det er veldig enkelt med strips, fordi da ja, slipper du å tenke på å ha på gebiss og bla bla bla. Det er liksom bare å stripse det på når det er tørt, og så bare jeg liker den her veldig godt, fordi det er faktisk, altså alt det den sier er sant. At det er liksom hjemmeblekning som er en veldig profesjonell måte, og at man ser veldig forskjell med en gang. Jeg synes den er veldig bra, og veldig enkel for folk som kanskje ikke har gjort det her før. Og det ødelegger jo ikke tennene, jeg har ikke ødelagt mine. Jeg kan jo se med en gang at tennene mine er hvitere, ikke sant? Ja, så jeg er veldig, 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 veldig fornøyd. Jeg kan se Instagramen og sånt til Pro Whitening. De heter prowhitening.no på både Instagram, Twitter og Facebook, så da vet dere det. Så gjerne gå og følge dem der. Det står også her. Så jeg kan gjerne linke det under da, selvfølgelig. Så jeg vil si at dette er et supert alternativ for dere som kanskje ikke har gjort dette så mye, og som vil prøve det ut, og vil ha hvite tenner. Men som sagt, så må du bruke det her så å si hver dag, for at det skal være hvitt lenge. Fordi på meg, de gangene jeg brukte og ikke brukte dagen etter, så har tennene mine gått tilbake liksom, til den litt gule, hvit-gule fargen. Men jeg kan jo ikke regne med noe annet da, når det står at man skal bruke den hver dag. Så jeg er kjempefornøyd, og tusen takk til Pro Whitening som ville samarbeide med meg, eller ja, det har vært et bra samarbeid. Hvis du vil kjøpe det, i hvert fall så har du hørt min mening, og hvis ikke du vil kjøpe det, så har du også hørt min mening om hva som kanskje er litt negativt med det her. Men jeg tror nok det gjelder, altså alle strips er litt tuklete å bruke. Så det er ikke noe sånn at det er bare Pro Whitening sin, det er sykt tuklet for å bruke. Det er alle tannblekninger med strips som blir litt sånn fucka. Det er mange som har sagt at, eller det er ikke mange, det var ei som sa at hun syntes det var så sykt, sykt kleint. Det jeg stoppet opp i 1 sekund eller 2 sekunder for å ta thumbnail-bildet i videoen min. Så den er til deg. Så tusen, tusen, tusen takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi i min neste video. Hei det!